Så vi går fort videre til neste tema, som er godkjenning av plantevernmidler i Norge og EU, Mattilsynets rolle og Norges forhold til EUs regelverk. Og det er ved Kåre Oskar Larsen, seksjonssjef ved Hovedkontorets regelverksavdeling i Mattilsynet, og leder av seksjonen som heter Planter, økologi og GM. Det er en seksjon som har ansvar for det norske regelverket på dette området og for implementeringen av regelverk fra EU i samsvar med EØS-avtalen. Vær så god. Takk for invitasjonen. Veldig bra at det ble arrangert et så stort møte om plantevernmidler, og at interessen er så stor. Vi har følt at det har vært mye større interesse, særlig i løpet av siste året, og ikke minst når det gjelder rester. Så derfor så er vi glad også for å kunne være her i dag. Jeg skal si først og fremst om godkjenning av plantevernmidler i Norge. Jeg kommer inn på det som ble sagt fra LMD om EUs regelverk. Jeg tar ikke så veldig mye om det. Og så skiller jeg helt bevisst ut det med rester av plantevernmidler i næringsmidler og fôr, sånn at vi holder de to avskilt fra hverandre og ser på hvordan man jobber med regelverket også på det. Hvis vi begynner med selve godkjenning av plantevernmidler, så er det som det allerede ble sagt her, at i 1994, da EØS-avtalen trådde i kraft, så fikk Norge et unntak fra direktivet for godkjenning av plantevernmidler. Det var fordi at vi hadde et system som vi selv mente var mye bedre i Norge, mye strengere enn det EU hadde på den tida. Og det fikk vi aksept for. Derfor så er det med godkjenning av plantevernmidler per i dag, de er knyttet opp til den norske forskriften om plantevernmidler, og vi har hatt en egen godkjenningsordning i Norge for plantevernmidler siden 1954. Men det har utviklet seg utrolig mye på de årene der. Hvis vi går inn på selve godkjenningsordningen, så er det hele tiden liksom tre hovedelementer som vi tar tak i. Det er en helsebit med helseeffekt. Det er en miljøbit, og så er det agronomisk nytteverdi. Og i Mattilsynet så jobber vi sånn med det at vi har en toksikologigruppe, og vi har en miljøtoksikologigruppe, og vi har også da personer som tar seg av det med agronomisk nytteverdi. Og så bruker vi VKM og risikovurderinger fra VKM, for å kvalitetssikre at dette er på plass. Den norske forskriften, den sier at betingelsen for godkjenning, det er at preparatet ikke har uakseptable skadevirkninger overfor mennesker, husdyr, dyre og planteliv, biologisk mangfold, samt miljø for øvrig, og således finnes tilfredsstillende økologisk og toksikologisk sammenheng. Og så ser dere jo det ut fra den formuleringen at her er det mange tolkingsmuligheter. Og det er mange vurderinger som ligger bak, jeg kommer litt mer inn på det underveis her. Det er satt opp definerte krav til tester, hvordan alle disse midlene skal dokumenteres, og det er internasjonale guidelines, eller testretningslinjer. Det er både fra EU og det er fra OECD. Laboratoriene som er med på dette og dokumenterer testene, de skal ha kvalitetssystem og GLP, altså Good Laboratory Practices. Og så er det sånn at det er produsentene av plantevernmidlene som betaler dette. Det er jo noen som reiser spørsmål med det, men systemet er sånn, og skulle det offentlige tatt all dekning på dette her, så er det klart at det måtte jo vært organisert på en helt annen måte. Så er det åpen litteratur som er kravet. Disse mengdene, eller midlene, de er jo laget for å bekjempe et eller annet. De er utgangspunktet farlige kjemikalier. Og det er enorme behov for dokumentasjon. Dette bildet det viser dokumentasjon på et virksomt stoff som kom inn til oss.
Anna, en av våre toksikologer, hun har ikke blitt noe eldre, men det er tatt for en stund siden dette bildet her. I dag så får vi jo dette inn elektronisk og på CD, men det gir en illustrasjon på hvor mye dokumentasjon som ligger med, og som må gås igjennom og vurderes for å få et sånt plantevernmiddel igjennom. Se litt oppgitt ut, Anna, der, vi kommer seg nok gjennom det nå. Altså hvis vi da ser på det med, jeg sa at det var helse, miljø, agronomi. Jeg må ta det litt sånn overfladisk, for jeg har dårlig tid. Edgar Rivdal kommer litt mer tilbake til helsedelen etterpå. Men altså i forhold til humantoksikologi, så skal det gjøres tester på celler eller dyr, og det skal avdekkes og kartlegges om det kan gi forgiftninger ved engangseksponeringer, hud- eller øyeirritasjon, eller utløse hudallergi, skader på vev og organer etter eksponering, skader på arvemateriale, eller er kreftfremkallende, foster- eller reproduksjonsskader, og effekter på nervesystemet. Alle disse er da obligatoriske ting som man må igjennom og komme med vurderinger på at de er akseptable i forhold til. Når vi da snakker om rester, så kommer vi tilbake til det etterpå, men det er jo også sånn at de som bruker plantevernmidler, altså sprøyter eller sprer ut plantevernmidler, de spiser jo også mat. Så eksponeringen for de som bruker plantevernmidler, det er ofte den slår ofte da ut, eller som regel så slår den ut før det vi snakker om restefare på helsedelen. Når du kommer til miljøvurderinger, så har jo Norge vært veldig langt fremme på det. Vi har jobbet mye med det, men det er klart det er også vanskelige saker. Er inne på skjebne i miljø, effekter og risiko både da på terrestrisk og akvatisk miljø. Og se på, altså i forhold til skjebne, som nedbryting i jord og vann og sedimenter, binding av mobilitet, modellering av konsentrasjoner og overvåkningsdata fra JOA-programmet. Det regner med at Ole Martin Eklo også kommer litt mer inn på i sitt innlegg etterpå. Så må dette måles opp mot effektivitet, altså i forhold til agronomisk vurdering av plantevernmidler. Hvis ikke midlet har noen nytteverdi for landbruket, så skal det per definisjon ikke godkjennes og ikke brukes. Og i forhold til den vurderingen her, så ser vi jo da på om det er andre måter å bekjempe sykdommene på, sånn som du var inne på her i stad, om man skal vurdere alle de konsekvensene rundt det. Så da på en måte står man igjen med tre typer konklusjoner fra de bitene jeg hadde, eller har nevnt, altså helse, miljø, agronomisk nytteverdi, og så skal man risikovurdere dette her, og risikohåndtere det. Og da er det dette her, som jeg var så vidt inne på, eksponeringen for den som skal bruke plantevernmidlet. Ofte den som slår ut, eller effekter i miljøet som vi ikke kan akseptere. Det ender opp med at man da skal angi på etiketten både hva slags verneutstyr som må brukes, og det kommer også til behandlingsfrister og mengder som er lov å bruke for det aktuelle plantevernmiddelet. Jeg vurderer forslag til norsk GAP, som det står, altså god agronomisk praksis, og da skal det stemme med beregningene i forhold til resteverdiene, slik at det ikke er fare for å overskride det. Dosering behandlingsfrist kommer jeg så vidt tilbake til. Jeg nevner det, før man da kommer til konklusjon, så har vi i Norge hatt substitusjonsprinsippet. Det har vært unikt ved det at vi, når vi får inn et nytt middel eller en annen alternativ metode til å løse et agronomisk problem, så kan vi bruke det til å trekke et middel som allerede er godkjent fra før. Hvis du får inn et som er vesentlig bedre på helse eller miljø, så kan det være grunnlag for å trekke et gammelt middel.
Vi har også hatt det med miljøavgift i en årrekke nå. Så vi graderer preparatene i forhold til hvor farlige de er i forhold til helse og miljø. Og det oppsummeres da i en matrise, sånn at du får en miljøavgift som er gradert ut fra hvor farlig vi mener de ulike midlene er. Altså lavest avgift på de som vi i gåsøgne kaller er snilleste, og høyest avgift på det andre. Så det er også viktig at vi har hatt en regodkjenning da etter 5 år, og det har vært med på at du får stadige vurderinger av det samme, og vitenskapen går fremover, det kommer nye midler, og det er mye kjappere å kutte de gamle ut. Nå har vi vært flinke på det området, så det er ikke så veldig mye lenger å hverken substituere eller ta bort. Så det er også en effekt av det, at når du går inn i et område som har vært dårlig regulert, så er det mye som kan substitueres bort. Når du får vært gjennom alt sammen, så på en måte er ikke så ofte vi bruker substitusjon lenger. Det er viktig at hele den vurderingen her, den ender opp med en etikett for hvert enkelt plantevernmiddel. Etiketten har forskriftsstatus. På etiketten så står det eksakt hvordan du skal bruke plantevernmiddelet, hva du har lov til å bruke det mot, hvor stor dose du kan ha, hvor lang tid det skal gå fra siste behandling til du har lov til å høste, og så videre. Og hvis man da bruker plantevernmiddelet i strid med den etiketten, så er det ulovlig bruk. Og det kommer jeg også litt tilbake til da når vi snakker om rester, så er altså der ingen kobling med en økt resteverdi og tilbake hit. Altså du får ingen føringer for denne etiketten, med mindre Mattilsynet går inn og lager en ny vurdering og kommer med en ny konklusjon. Og så vidt vi erindrer, så er ikke det gjort så langt. Jeg bare skriver, altså den etiketten her, den er gammel og utgått. Det er også noe som en produsent da må påse, at den forholder seg til en etikett som er gyldig. Og som det står, så at per i dag så har vi 113 virksomme stoff som er tillatt i Norge, 238 preparat. Kjapt over på det nye EU-regelverket om markedsføring. EU så at direktivet, som vi i 94 sa at ikke var bra nok, ikke var bra nok, også heller fra EU, og har laget et helt nytt regelverk som er gjeldende fra 14. juni 2011. Og hvis vi skal si litt sånn overordnet, så har vel vi konkludert med at de tingene som vi sa var alt for dårlig i 1994, de har de nå kommet veldig langt i retning av oss på. Det ble også nevnt at det er et direktiv om bærekraftig bruk av plantevernmidler. EU innfører nå en zonegodkjenning for preparat, altså de deler opp EU-markedet i 3 zoner, og har en nordlig zone, midtre zone og en sørlig zone. Og det er riktig tenkt sånn ut fra plantehelsemessige utfordringer, at de trenger ikke det samme plantevernmidlene her oppe i nord som de trenger i sør. De har helt andre klima, helt andre utfordringer. De har søknadsprosedyrer som er detaljerte, og da blir det sånn at et preparat kan søkes godkjent i en zone, men det ender opp med en nasjonal godkjenning i bånd på denne lista for hvert av preparatene allikevel. Men det vil effektivisere den behandlingen av plantevernmidlene, og det vil gjøre det noe mer likt i de zonene enn det det har vært fra før. For det virksomme stoffet så blir det en sånn felles godkjenning for hele EU-området. Den samme type prosedyre. Rammedirektivet om bærekraftig bruk. Det er et rammedirektiv som setter minstekrav til medlemslandene som går da på hvordan man bruker plantevernmidlene. Og i dette direktivet her så er det da helt klare krav til at man skal ha en handlingsplan, sånn som vi har hatt i mange år. Vi skal ha autorisasjon av brukere, altså opplæring og autorisasjon av brukere, det har vi hatt i lang tid. Kontroll av spredeutstyr, veldig viktig at spredeutstyr også virker sånn at plantevernmidlene blir spredt akkurat på den måten som det er godkjent for. Retningslinjer for sprøyting i ulike områder, prioritet til ikke-kjemiske metoder, altså integrert plantevern som det kommer tilbake til her, og internkontroll. Kort da om det i Norge,
Vi har utarbeidet en konsekvensanalyse. Dette har vært ute på høring nå i sommer. Og hvis man sier sånn generelt inntrykk fra denne høringen, så er det at markedsføringsforordningen, den synes de som har spilt inn, også er OK. Og bærekraftsdirektivet, så har vi fått inn noen uttalelser, men da går det på en måte i retning av at vi synes at enkelte ting er for strengt. Vi konkluderer på dette her nå, kommer til å sende over til Landbruksdepartementet om ikke så lenge, og vi får en diskusjon i høst, som det ble sagt innledningsvis her. Så går vi på rester. Forskjellen her da er at det med rester, fastsetting av grenseverdier, det er en del av EØS-avtalen. Altså et annet regelverk. Vi har en plantemiddelrestforskrift, som vi samler disse MRL-ene i. Så er det en egen forskrift om et overvåkingsprogram. Dette regelverket i EU, det består av en hovedforordning, og så har det 7 vedlegg under der. Og det defineres da en grenseverdi, maximum residue level, MRL, som vi bruker i det daglige. Og det er EFSA som er inne og risikovurderer, kommer forslag her, og den stående komiteen i EU som fastsetter disse reglene. Vi har innspillsrett i den stående komiteen, og har også innspillsrett til EFSA, vi for så vidt. Men når dette blir vedtatt, så blir det da implementert i norsk rett etterpå, og det er det som dere har merket, at det kommer veldig mye sånne endringer nå. Så det er litt en bakgrunn for det. De har gått inn i og sagt i EU at alle aktive stoff skal ha en MRL i alle produkt. Dette gir en EU-base som har ca. 150 000 MRL-er. Det er en kjempejobb å få fastsatt. Og hvis det ikke er gjort noen annen vurdering, så settes denne grenseverdien til en default-verdi på 0,01. Veldig mange står på det. Og så er det viktig at en MRL, den skal ikke settes høyere enn restnivå som følger av GAP, altså god agronomisk praksis. Og det er veldig vesentlig, altså den står ikke på det som er på en måte helsefaregrensa. Den skal aldri settes høyere enn det som er nødvendig i forhold til god agronomisk praksis. Og hvis du tenker da på utviklingen av planter, hvis du sprøyter et ugrassmiddel på en liten kornplate som skal stå der veldig lenge, så er det stor forskjell på det enn om du skal ha et soppmiddel som skal gi planta beskyttelse helt fram til den dagen du tresker. Og det gjør også at det samme stoffet kan få ulogisk forskjellige grenseverdier i forskjellige produkter, når det er gappen som på en måte trer inn og sier at du ikke skal ha han høyere enn det. Men så kommer da et sånt, også et absolutt punkt under der, at den kan aldri da settes høyere enn det som er nødvendig for å beskytte sårbare konsumenter. Og så er det også en følge av det som vi har sagt nå, at når vi har hatt et veldig strengt regelverk på godkjenning av plantevernmidler, så har jo vi opplevd det i lang tid, at tilsvarende produkter produsert i EU-området, eller utenfor EU-området, de har lov til å bruke plantevernmidler som vi har forbudt. Og derfor så åpner dette regelverket for når du skal gå foran på dette her, så er det rett og slett sånn at da vil resten av verden ha noen midler som vi ikke har lov til å ha, som ellers så er det ikke mulig å få alle til å være enige på likt. Og da er det også åpner dette regelverket for at du kan definere en MRL for import. For en MRL da innenfor EU-systemet på et middel som ikke er lov å bruke, den skal da være nede på laveste bestemmelsesgrense, ikke sant? Men også den her er helt klart at du kan jo aldri sette en sånn grense høyere enn det som er nødvendig for å beskytte sårbare konsumenter. Og så sier jeg da en gang til at disse MRL-ene påvirker da ikke betingelsene for det som er satt for bruken av det aktuelle plantevernmiddelet i Norge. Så er det en ting som er veldig spennende, dette med kombinerte effekter.
Rydal kommer sikkert til å si litt mer om det etter meg. Altså, i 2008 så konkluderte BKM med at kombinasjonseffektene i praksis er et lite problem i Norge i dag, med så lave doser som vi snakker om her. Men det jobbes da i EU-systemet og EFSA-systemet med å identifisere stoffer som virker på samme måte, hvordan man kan bruke det i sammenheng i forbindelse med overvåkingsprogrammet, og om det kan la seg gjøre å utvikle metoder for å se på disse samlet. Tar også en gang til at det kommer til å komme, selv om dere synes det har vært mange endringer nå, så kommer det til å komme veldig mange flere fremover, for EU er ikke på langt ned ferdig med dette her. Det er mange stoffer igjen som skal gjennomgås, og som kommer til å få sin, holdt på å si, vurderte grenseverdi. Det er også litt sånn feilaktig hvis man tror at nå tillater vi så mange mer plantevernmidler enn før. Altså, i EU så sier de at hvis du går tilbake til 93, så var det 1000 aktive stoff, eller virksomme stoff, som var lov å bruke. Det har de nå fått ned til 250. Høringene kom på våre nettsider. Bare ta helt til slutt litt grann om overvåkingsprogrammet. Det er riktig som det blir sagt, eller ble sagt innledningsvis her, at det er få overskridelser i forhold til MRL-ene. Det har vært 4 år på rad som vi ikke har hatt noe i norsk produksjon. Så er det noen gjengangere i import, og det er noen land som det blir tatt ut ekstra prøver av, som da ikke klarer å få systemet til å fungere helt. En ting som også hører veldig med i dette her, er at søkespekteret og analysefølsomheten, den har jo endret seg drastisk i senere år. Og vi ser at nå i søkespekteret her, så har vi nå 300 midler som er med og blir påvist i den vanlige multimetoden. Det var bare halvparten i begynnelsen av den perioden her. Samtidig så ser vi at antall prøver har gått ned, men når du ser på hele EU-basen, så er det enormt antall prøver som blir tatt og dokumentert hvert eneste år. Vi la ut en sånn rapport om overvåkningsprogrammet i forhold til jordbær i sommer, og der konkluderte vi med at ingen var over den tillate MRL. Samtidig så er det ganske mange påvisninger, og det er jo igjen en følge av at vi har følsomme analysemetoder. Hvis vi ser på kurven der, altså prosent til venstre, det sier prosent i forhold til MRL. Altså hadde du landet på 100%, så hadde du vært på grensa av MRL. Så ser dere at funnet de ligger i det vesentlige ned på 10% av MRL-en på de der. Noen får litt høyere på de 4 neste, altså det var de 5 midlene som ble påvist i flest tilfeller. Men i alle tilfellene så er de påvisningene vi har, de er lave. Oppsummering til slutt fra meg er altså at vi har et eget regelverk for godkjenning av plantevernmidler. Grenseverdier, de bygger på GAP først, og så vurderinger av helserisiko som en absolutt øvre grense. Og at de da ikke henger helt. Altså de regelverkene er ikke direkte koblet sammen på den måten. Det var det jeg hadde. Takk for oppmerksomheten. Takk til Kåre Oskar Larsen. Når det gjelder spørsmål og kommentarer til det innholdsmessige, så tror vi tar de i debatten. Men er det noen oppklarende spørsmål, så gir vi en øreliten åpning til det. Det er det ikke, og da går vi raskt videre. Et lite oppklarende spørsmål, vær så god. Det er jo ikke så mange dager siden det kom en rapport fra franske uavhengige forskere som viser at Roundup er langt mer skadelig enn det man tidligere har trodd. Han har fôret rotter i 700 dager, lengre enn noen annen tidligere toksikologisk studie, og fôret disse både med GMO, som ikke var sprøytet med Roundup, og med vann som var tilsatt veldig små mengder Roundup.
Og de nye forskningsresultatene der viser at det er grunn til bekymring. Disse rottene utviklet kreft, mye kreft, og hadde leverskader og nyreskader. Og det jeg ønsker å si her nå veldig kort, det er at hans studier viser det at disse foringsstudiene som ble gjort av produsenter, de holder et ekstremt elendig nivå. De er alt for korte, og de er ikke egnet til å avdekke kroniske eller reproduktive problemer. Og jeg har da spørsmål til Kåre Oskar Larsen om Mattilsynet, om hva gjør dere med det faktum at det som er underlaget for deres godkjenninger eller vurderinger av sprøytemidler og GMO, hvordan stiller du deg da til det faktum at ingen av disse foringsstudiene egentlig holder mål? Hvor mye verdt er da vitenskapskomiteen for mattrygghet sine risikovurderinger? Du får anledning til å svare. Dette tror jeg også vil være tema i debatten, men vær så god. Ja, jeg skal vel ikke svare sånn helt konkret på det. Altså, forrige gang Serolini kom med en rapport, så tok vi jo den opp i VKM. Den ble tatt opp i EFSA, og den ble tatt opp også i det franske offisielle risikovurderingsenheten, da, og den ble vist tilbake. Den siste rapporten som har kommet akkurat nå, den var jo vi også kjent med, men jeg kan ikke kommentere den, for vi har ikke gått inn i dybden på det. Men det er jo en del av problematikken, det som du tar opp, altså hvordan forsøkene skal være utført, hvordan de er dokumentert, og det er jo nettopp det de risikovurderende våre gjør. Og de kommer til konklusjoner på hva man kan trekke og hva man ikke statistisk kan kunne trekke. Så på den forrige Serralini-rapporten så ble jo det egentlig da avvist, sagt at man kunne ikke trekke de konklusjonene som var trukket av ham. Så per dag så kom jeg ikke videre akkurat på den problemstillingen.